Ok, bra, takk. Det holder med boost! Ikke mer boost! Du booster for mye! Hei, og kom til Daniel, Simen, og i dag skal vi spille Svagens, og det er innmari lenge siden. Vi håper dette blir en bra video. Ok, så hvor skal vi gå? Skal vi gå mid? Eller skal vi... Ok, vi gjør det. Så bra. Ok, vi håper jeg får noe bra i mid. Gjør du også? Vi håper det. Okay. Ja. Så, ja, i dagens Svagens video så skal vi prøve å få en ganske bra Svagens video. Det er så lenge siden, men det er ikke så mange som ser på Svagens på vår YouTube-kanal. Og det er litt kjedelig. Se hvor mange som har... Hæ? Se hvor mange som har det skinnet med toner. Oi. Ja, det er ganske mange faktisk. Ok, jeg fikk stensvaren. Daniel, kom her. Kom her. Ok, nå må vi ikke dø. Ja, stensvaren. Bra. Stensvaren i midd, det er fantastisk. Egentlig så er det veldig dumt for andre, og dumt for vårs, å bli killet i midd. Og derfor er det egentlig dumt. Stensvaren til deg også. Hvor i huleste er du nå? Jeg er bak da. Stensvaren til deg. Ok, da har begge steinsvart. Jeg så to fyrer der oppe. Ok, vil du prikke den veien? Vær så snill. Eller skal vi prøve å ta dem? Sånn at vi kan få kill. Nei. Kom her. Her er en chest til meg. Ok, råbiff. Ja, to råbiff hvis det er noen som trenger mat. Ok, takk. Har du jernhjelm? Ja. Ok, hva var det du skulle si? Sorry. Som du sikkert vet, vi var på turnering i helga. Ja. Ja. Og det var dumt at det ikke kom noen, da. Det var litt kjedelig. Vi sa kanskje ikke at... Yay, 5 points! Neida, det er ingenting. Og vi sa kanskje ikke når det var, og det var litt dumt. Men nå må jeg finne deg. Her er den. Hvor er den? Du stikker av! Ok, jeg kommer. Hvor mange har vi tatt nå? 35 poeng. Jeg tok en, og du tok en annen. Tribute Monster has fallen. Monshine. Ok. Det var han jeg tok. Der kommer den, Daniel. Der kommer den. Det kommer to stykker. Løp! Det kommer to stykker her. Gud, jeg er ikke teamen. Åh, det er ikke etter vårs. Ok, kanskje vi kan ta en av en. Trenger du mat eller noe? Nei. Ok, så bra. Du har masse mat, du. Det er jo... Det er veldig bra. Ok. Nå er det viktig at vi ikke dør, for det er veldig kult å kanskje få en bra runde, ikke sant? Du har 1 kill, og det har jeg også. 2 kills. Ok, da, 2 kills til sammen, da. 1 kills med deg, og 1 kills med meg. Ok, nå må vi prøve. Hvor skal vi gå hen? Det hadde vært kult å prøve å drepe den her. Vi har drept 2 allerede. Og jeg har lyst til at vi kan klare å vinne, og komme på hva, kanskje... Klarer å vinne? Det var kult, ikke sant? Er du enig? Ja, det var veldig kult. Daniel, det er en bak oss! Det er en bak oss. Vi tar den. Nei, jeg har litt liv. Ok. Daniel, vi tar den. Han har lite liv, han er low. Hjelp meg. Vi tar den sammen. Kom her. Ok, vi dreper den. Stopp. Nei! Du tok den! Hvor mange points? Hvor mange 62. Points? 62. 62 points. Ok, det var ikke så mye. Ok, jeg skal vært... se på deg. Åh, så bra! Bra, Daniel! Det der var veldig bra gjort, men det var dumt at jeg døde da. Shit. Åh. Hvorfor hjalp ikke du meg der? Du tok den! Veldig bra gjort av denne. Veldig bra gjort. Nå skulle vi egentlig filme begge. Men det er heldigvis går an å spektakle folk sånn at de kan se på den. Så det er nesten det samme da. Går det an å gjøre sånn at vi kan se fra ditt speil? Eller din skjerm? Går det an? Ja. Sånn at man liksom kan se fra din side? Er det sånn nå? Kan man det? Ikke nå. Må jeg trykke på deg eller noe? Nei, ok. Oi, det er bra stoff. Ok, jeg skal prøve å finne folk her. Play luck. Ja, det er jo deg. Herregud. Alle er i vannet, Daniel, så da... Hvis vi skal prøve å ta den, så må du gå i vannet. Ok.
Nå er det deathmatch. Hvor er folk? Deathmatch. Det er to her ved vannet. Ok, to ved vannet. Daniel, det er deg og to andre. Det er deg og Henry. Han er inne i skogen her, han ene. Ok, så han må du prøve å ta, hvis du skal prøve å ta noen. Er det en i midd? Er det en i nei. Eller jo da, begge er i midd. Begge er i midd, han ene er, ja, begge er i midd. Ok, nå er begge i midd. Og hvis du skal klare deg, så må du også gå til midd, ikke sant? Hvor er folk, hvor? Jeg ser. Alle er i midd. Å ja, du er nesten i midd. Hvor er det du gjemmer deg? Det får du finne til i neste episode av Danny Simon dør. Battle of the BBBs. Hvor er han? Ok, han har diasverd den ene. Ok, han har diasverd. Ok, nå er det to stykker. De er ikke team, heldigvis. Hvis det hadde vært team, så hadde du vært ille ute. Ok, nå skal vi se på deg i dette match. Nå skal vi se på Daniel i dette match, folkens. Han står og gjemmer seg inne der. Bra, Daniel! Nå må vi prøve. Ok, de kan gå inn her. Hvor er de andre? Hvor de andre er? Han ene kommer til deg. Henry er ved deg, han som har diasverd. Henry, er det etter meg? Nei, ingen er etter deg. De fighter, og du må prøve å få den der. Hvis du klarer å ta han bakfra. Det hørtes veldig feil ut, faktisk. Daniel, begge to har diasverd. Jeg tror det. Nei, han har ikke diasverd. Men det er Henry som har diasverd. Så hvis du liksom klarer å ta han med diasverd, så kan du kanskje klare å ta han andre. Det er skikkelig, skikkelig fett. Ikke sant? Er du enig? Ja. Ok. Ja. Hvor er han? Der. Han er der. Ok, nå må du prøve å ta han. Er du enig? Sorry for at jeg sier at jeg er du enig hele tiden. Jeg må ta han der siste, ass. Jeg må ta time. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Er det etterpå? Nei, han er ikke det. Nei, eller takk. Jo, han er det. Nei, han er ikke det. Sorry. Nå er han ikke det. Han var det i stad, og så må han ikke det. Og så må han det. Så må han ikke det. Jeg tror den ene er... Ja, det er 3-1, altså. Det er 3-1. Ok. Ja. Hvor er du, hen? Gjemmer du deg? Ok, nå må du klare å ta den der. Ok. Nå må du forte der. Nå... Tida begynner å gå ut, så nå kommer han ene. Kom igjen, Daniel! De tar meg! De timer! Det er dumt, at de timer mot deg. De timer jo! Ja, men vi tar en ny runde da. Ja, vi tar en ny runde. Sånn, nå er vi tilbake i en ny runde. Og i dag er det Streamshire Island. Eller nå, ikke dag. Eller jo, det er en ny dag på Minecraft. Ikke sant? Det er det, ok. Ja. Skal vi droppe mid, eller skal vi gå mid? Vi går mid. Ja. Vi gjør det. Yeah, nesten stuff! Åh, det holdt det. Hørte som jeg sa. Jeg vil. Ikke juvel, men juvel. Hvor er du? Ikke juvel, men jeg vil. Ja, jeg er rett ved siden av deg. Jeg overlevde å komme vekk fra mid, i hvert fall. Der borte er det en kjest. Hvis du booster meg. Eller booster meg. Ok, bra. Takk. Det holder med boost. Ikke mer boost. Du booster for mye. Det blir alt for mye boost. Og for mye boost, det blir en dårlig runde. Fader, hold opp av. Nå kunne jeg falt ned og dødd. Da er det din skyld. Jeg skal opp først. Jeg vet ikke om det er en kiste her. Hvor skal vi da? Det er ikke noen kiste her. Daniel, vi går bort til båten. Er det greit for deg? Båten! Ja, det kan ta lang tid da. Ikke hvis du booster meg med den bussen du har i hvert fall. Boost meg med den svære bussen. Eller bra bussen. Da kommer vi fortere fram, men ikke du. Jeg går baklengs. Da kan ikke booste meg. Det går fortere baklengs. Så, ja. Men det går fortere med bussen nå. Hold kjæss! Ikke dritt. Det er noen kjæss som er drit dårlig. Er du enig? Ja. Er du enig? Jeg er kjempeenig. Ja, men så bra. Du har svært, du. Ja, jeg har det faktisk. Ok, det er ikke noe der. Det er en kjæss her hvis du... Ok, det er en dude der. Det er to duder med full avrustning der. To duder. Dude. Kan du busse meg? Da kommer en av oss bedre fram først.
Og jeg har sverd, så jeg burde... Sword of mate, look at my tits. Hvorfor heter jeg ikke mate, look at my tits? Vi, Daniel, vi må gå på andre siden. Ikke bus meg... Ikke bus meg inn i det her! Jeg vil ikke sitte for å spille med, da har vi spist opp en edderkopp. Nei, du blir drukna. Da drukner jeg. Og da er den der. Åh! Tuller du? Kanskje bra at det gikk vekk. Ja, vi dropper den båten. Vi gjør det. Okay. Har du mat til meg? For jeg trenger mat. Jeg har ikke mat, herregud da! Daniel, hva skal vi gjøre med han der? Hva skal vi gjøre med han? Vet ikke. Har du sverd, eller har du ikke noe? Ok, så bra. Han... Du må du. Daniel, han går fortere over røya. Hvis du går bort og booster den. Ja, hvis det er om. Tuller du? Daniel, dette kan gå gærent. Dette kan ikke gå bra. Det kommer ikke til å gå bra. Har du våpen? Jeg har ikke våpen. Jeg tar den. Ha tank, Lisa. Nei. Jeg klarte ikke det, nei. Men da tror jeg vi sier ha det da. Ja. Så gjerne del videoen med dine. Gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre det nå og bli en del av det som så. Ha det! Ha det.